Det å stimulere jenter til å lære å kode og bli opptatt av digitalisering, også med å lage programmer, er utrolig viktig. Derfor så synes jeg det så fint at Deichman sammen med IKT Norge lager disse GirlTech-dagene. Det fjerde gang på rad, og her er det 300-400 jenter som bare er begeistret og har det kjempegøy sammen. Jeg får det. Jeg har faktisk ikke tid til å skrive. Det er alle etter.